Hei! Vi skal snakke om kliniske endepunkt, det som tilsvarer det engelske ordet outcome measure. Endepunkt er en variabel, det er noe som vi måler, og vi bruker kliniske endepunkt for å få svar på forskningsspørsmålet, vanligvis knyttet til behandling av pasienter. Endepunktet må være egnet til å kunne måle den forandringen som du ønsker å måle. Endepunkt kan deles inn i forskjellige typer etter hva det er de gir mål på. Det er biologiske eller fysiologiske variabler, hvor radiografiske målinger inngår, og den typen som kanskje er viktigst innenfor bildediagnostikk. I tillegg så har vi symptomstatus, for eksempel om pasientens smerter har endret seg, og funksjonell status som angir pasientens funksjonsnivå. Og videre så har vi endepunkt innenfor generell oppfattelse av helse og livskvalitet. Vanlige brukte endepunkt i kliniske studier det er dødsfall, om pasienten blir frisk, om pasienten blir syk, får tilbakefall eller om tumor endrer størrelse. Alle disse eksemplene er biologiske eller fysiologiske variabler. De fire første er absolutte kliniske endepunkt. Endret tumorstørrelse er et operasjonalisert endepunkt, også kalt surrogatendepunkt. Et surrogatendepunkt kan måles på et tidligere tidspunkt og erstatte et absolutt klinisk endepunkt. Dette er ofte hensiktsmessig, både praktisk og etisk, fordi flere pasienter vil nå endepunktet. Et mye brukt surrogatendepunkt er tumorstørrelse, for eksempel i utprøving av medikament mot kreft. For at det skal være et egnet endepunkt, så må tumorrespons ha direkte sammenheng med bedret overlevelse for pasientgrupper og behandlinger. Et optimalt surrogatendepunkt forutsetter at det er en enkel årsakssammenheng mellom sykdom, intervensjon og klinisk endepunkt, og at all effekt fanges opp av surrogatendepunktet. Endepunkt kan ha forskjellige egenskaper. De kan være objektive, som etterstrebes innenfor diagnostikk, eller de kan være subjektive, sånn som egen opplevelse av helse. De kan finnes ved å måle kvantitativt eller å gjøre kvalitative undersøkelser. De kan være absolutt eller surrogat. Og endepunkt må velges i sammenheng med design på studien, størrelse på utvalget og den statistiske styrken som studien bør ha. Og endepunkt bruker vi også i vurdering av en diagnostisk test. Hensikt med en diagnostisk test det vil være å detektere eller ekskludere sykdom, bidra til å raffinere diagnose og bestemme behandling som pasienten skal få. Den kan være viktig for å bestemme prognosen. Som regel brukes også tester underveis i et sykdomsforløp for å følge eller måle klinisk utvikling. Det kan også brukes til å måle mer generell helse og fysisk form. For en grundig evaluering av diagnostiske tester, så bør de her punktene inngå. Teknisk og diagnostisk ytelse er mest relevant for vårt forskningsfelt, og vi går nærmere inn på de punktene. Og hvor effektiv er en diagnostisk test? Med det så mener vi hvilke fordeler testen vil ha for pasienter. Kan metoden erstatte den gamle? Dette er valg som gjøres ved endring av protokollet og innføring av nye sekvenser. Og kommer denne diagnostiske testen til å føre til endret behandling for pasienter? For eksempel så kan MR-spektroskopi skille mellom arrvev og tumorresidiv, og det har vesentlig betydning for oppfølging av pasient. Og medfører testen at pasienten får en bedre prognose, og screening for kreft har typisk dette til hensikt ved å finne svulsten på et tidlig tidspunkt. Så har vi også samfunnsmessige aspekter som kan være kompleks og inneholde mange faktorer.
Og nasjonale screeningprogram for ulike typer kreft et eksempel på det. Teknisk ytelse omhandler datakvalitet. Bilder som brukes i testen må være av akseptabel kvalitet, og resultat skal kunne reproduseres. For at bildedata skal analyseres riktig av et analyseprogram, en radiolog eller andre, så må bildekvalitet være god nok. Det betyr som regel lite artefakta og høyt signal, støyforhold eller kontrastforhold, og også høy oppløsning. Datakvalitet må også være tilpasset formålet. Bildedata kan brukes som grunnlag for å gi annen type data, som at det ut fra bildene beregnes tall for diffusjon og perfusjon. Og tidsoppløsning kan være viktigere enn rommelig oppløsning, for eksempel ved dynamisk måling av kontrastoppladning. For at det skal være en velegnet diagnostisk test, må den gi en mest mulig riktig diagnose. Det vil si, identifisere dem som er syk som syk, og dem som er frisk som frisk. Vanlig brukte mål for nytteverdi av en diagnostisk test er sensitivitet og spesifisitet. For å beregne disse målene sammenlignes testen mot en gullstandard eller et endepunkt. Interrater reliabilitet, det vil si samsvar mellom diagnose satt av to eller flere tolkere, vanligvis radiologer, kan også inngå i vurdering av diagnostisk ytelse. Hvor god testen er, angis ofte i form av målene sensitivitet og spesifisitet. Dette er helt klart definerte størrelser. Sensitivitet angir testens evne til å identifisere syke blant dem som faktisk er syke, mens spesifisitet angir testens evne til å identifisere friske som faktisk friske. En ideell test får 100% på begge deler. Den finner alle syke, mens ingen friske får positivt utslag på testen. For å beregne sensitivitet og spesifisitet må vi enten bruke et endepunkt eller beregne i forhold til en etablert metode, en gullstandard. Sensitivitet regnes ut ved antall sanne positive, det vil si alle med positivt utslag på testen som faktisk var syk, i forhold til alle som er syk. Mens spesifisitet regnes ut ved antall sanne negative, det vil si alle med negativt utslag på test som faktisk var frisk, i forhold til alle friske. En god test har altså høye tall for begge mål. Hvis testen påviser få av de syke, og samtidig angir syke blant dem som er frisk, da er både sensitivitet og spesifisitet lav. Hvis testen påviser alle eller nesten alle som er syk, men også mange syke blant dem som er frisk, da er testens sensitivitet høy, men spesifisitet er lav. Hvis testen påviser få av alle som er syk, men samtidig i liten grad angir syke blant de som er frisk, da er testens sensitivitet lav, mens spesifisiteten er høy. Viktigste kilde til dette temaet har vært kapittel 11 og 12 i boka av Ramlaul. Takk for nå!